Hellmaster EX samlenavnet til Yamahas toppmoderne produkter for motorer med elektrisk betjening. En stor fordel med Hellmaster EX at det modulbasert. Det innebærer at du kan komplettere og utstyre båten din etter behov. I denne serien skal vi vise de aller mest anvendbare funksjonene som du kan få med Yamaha og Hellmaster EX. Nå setter vi i gang.